Thank you.
Ja, jeg kjente at det var ganske varmt når jeg gikk gjennom kabinen på enkelte steder. Nå har vi satt i gang airconditionanlegget. Vi fikk ikke det i gang før vi hadde lukket døren og begynt å rulle. Så dere har i hvert fall også noen sånne luftedyser over hodene deres som dere kan sette på. Og så kan det hende at det nå blir litt kaldt akkurat til å begynne med, så justerer temperaturen seg fint. Departure, please.